Her langs Svinstevannet har det blitt gravd fram mye spennende ting fra steinalderen. Hva de spiste og hva de jakta, det vet vi ikke litt om. Det var nok, som I dag, mye feit ørret og reinsdyr. Advarselen om reinsdyr til dagens veifarende over Valdresflye. 15. og 16. september vil det også være mulig å kjøpe kjøtt, reinsdyrkjøtt, på slakteplassen til Våge og Tamrein her oppe. Da vil igjen mange tusen reinsdyr forflytte seg I fjellet nord for Vinstevannet. Og kjøttet, det helt vilt.